Er du klar, Sondre? Ja. 3, 2, 1, og det er du som... Er du klar? Ja. Da tar vi av. Når vi kommer tilbake rett nå, Ja. så skal du få lov til å fly. Ok. Er du klar, Sondre? Ja. 3, 2, 1, og det er du som flyg. Og så spaken litt til andre siden, og så bakover. Sånn, ja. Nei. For du flyr veldig bra, Jeg har flydd, men nå tok jeg over. jeg har flydd sånn 3 ganger med det. Skal vi se. Skal vi gå litt høyere opp? Ja. Er du klar? Ja. Klar, ferdig, gå. Nå er det du som flyr. Og så bakover på spaken, så at du holder høyde. Andre veien, andre veien. Jeg tok over litt. For det. Ja. Jeg tror den var opp ned. Er du klar? Ja. Klar, ferdig, gå. Det her går jo kjempebra, det. Oi, oi. Sving åt andre veien, andre veien. Sånn. Sånn, ja. Også litt mer. Litt forsiktig. Ikke så mye, ikke så mye. Sånn, ja. Og så litt mer igjen. Og så litt åt andre veien. Jeg skal ta og lande, og så skal vi bytte batteri. Det bra det der da? Jeg tenkte det skulle gå litt verre, men det var litt skummelt. Det er ikke så skummelt der nå. Nei, nå begynner jeg å få litt mer kontroll. Sånn.